så svin. Nice. Bra alle fire, veldig fint. Seat outs, press opp. Nice. Nå er det utover den ned. Nice. Press opp. Press opp. Nice. Veldig fint. Lock it, back bind, lock it, lock it, lock it. Nice. No, please. Twist the thumb. Gå sakte, Piotr. Gå sakte. Ikke stress. Nydelig. Løft opp. Kjempefint.